Heisan, velkommen tilbake til Einars julekalender. Jeg står her og beundrer soloppgangen fra King of the Ladder, eller stigespillet. Og her ser vi byggverket til Stromstans. Og der ute er en ørken, og så står det «Send hjelp med cobblestone». Det synes jeg var litt artig. Og luke nummer 16, ups, luke 16 er der nede. Jeg ser det faktisk ikke, fordi jeg er så høyt oppe at kister blir gjemt. De blir ikke tegnet inn i spillet hvis de er langt unna. Så la oss hoppe ned der. Da ser vi kistene. Oi, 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 oi. Skal vi se. Hva gjemmer seg i... Oi. Hva gjemmer seg? Jo, det gjemmer seg en creeper. La oss kvitte oss med den først. Sånn. Og den creeper der også. Og der også. Jesus. Den bomma jeg på. Jeg er litt skeptisk til disse creeperne. Gikk hun ned i det hullet? Hvor er den? Ja. Typisk creepere, driver å gjemme seg og sånn. Sånn, ok. Nok mobbdreping. La oss åpne luke 16. Bare en bok denne gangen. Og det er Yggdrasil. Yggdrasil har... Altså, kom oss vekk fra den bråkete portalen. Yggdrasil som har laget dagens oppgave. Jeg har ofte kjøpt skrapelodd i julen, sånn med ett skrap per dag. Jeg har stort sett aldri vunnet, men kanskje du er heldigere. Har du kjøpt skrapelodd til meg? Yggdrasil inviterer til skraping av lodd ved Yggdrasils base ved Snømannen tårnet. I dag får du 6 skrap. Ok, ok. Vi skal dra og besøke Yggdrasil tydeligvis, og han har et skrapelodd som jeg skal skrape på. Det blir spennende. Upp. XP. Ah, bom. Og hva er det jeg holder på med egentlig? Jeg skal jo bruke portalen for å komme meg tilbake til spawn, og så finne veien bort til Yggdrasil. Nå er jeg veldig spent. Vinner jeg nå i skrapelodd? Dette var en litt annerledes oppgave. Det synes jeg er morsomt. Her er spawn. Sånn. Og se her. Da er det kommet opp en bru. En klassisk buebru. Hva heter det? Spiller ingen rolle. Drar vi over land, eller... drar jeg... Jeg tror jeg drar via jernbanestasjonen. Jeg tror det skal være opplyst der nede nå. Lyst opp igjen etter... ja... Det er litt fakler her, men det er fortsatt... fare for mobs. Men det er trygt akkurat nå. Den er tom. Jeg har ingen vogn på meg heller. Jeg har ikke jern på meg engang. Er det noe... vogner noe sted da? Nei. Det var da sånn. Jeg mener å huske det kanskje er en her oppe. Da får vi prøve. Aha! Da tjuvlåner vi den. Jeg har lånt den før også. Setter den alltid tilbake etter meg. Oi, vent! Var du der i sted? Din sneak. Ok. Her. Nei, nei. Skulle ønske Mojang gjorde noe med lyden på vogner, altså det er alt for høyt. Det var mye bedre før i tiden, da var det helt stille.
Det er jo faktisk ganske sært å spille eldre versjoner av Minecraft, hvor ting som nå lager lyd, ikke lager lyd. Litt sånn merkelig følelse. Da kommer vi fram her. Bak, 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 bak. Nå får vi plukke med oss vogna. Den fikk vi med oss, ja. Og nå har det begynt å regne også, eller kanskje det regner hele tiden. Skrapelodd. Han, Iguil, han bor vel der borte, han, når jeg tenker på han. Der, ja. Nå havner vi rett utenfor hos ham. Nå er det noen åkerlapper her. Ah, det her ser jo ut som det er her for å se på. Så du er på hvor denne zombien jeg hører er. Iguil er online også forresten, så kanskje han er hjemme. Hallo. Hallo. Kyllingene hans. Det er sikkert ned til gruvene eller et eller annet sånt. Nei, men vi begynner med skrapelodder vi. Så er jeg veldig nysgjerrig på skrapelodd til Einar, ja, riktig. Gruve og dyreoppdrett. Skrap felter med obsidien for å finne spennende gevinster. Luken angir hvor mange skrap du har. Ja, jeg har 6 skrap, det står i luka. Det du finner i skrapefeltene beholder du. Kun for Einar og kun med invite. Seriøst, andre ikke rør. Ja, jeg har altså lov til å skrape her. Og der er gåte for å finne luke 17. Så er det en diamond pickaxe som jeg skal bruke for å skrape. Det er en skrape. Da får jeg bruke den da. Selv om det er litt fælt å... Jeg vet... Kan jeg få lov til å bruke noe annet? En som har efficiency på? Ellers så tar det her alt for lang tid. Ja, 6 lodd. Ok, så da er det 4x4 her. Som vi har mulighet. 16 muligheter. Men jeg kan bare skrape 6 av de. Så da blir det spennende om jeg finner noe som er verdifullt. Hvilken skal jeg ta først? Vi tar den siden jeg var ferdig med å ta den. Det var en. Egg og cobblestone og juleoppgave 3. Uff da. Får jeg plutselig flere oppgaver her? Selv om de er fulle av dødelige bakterier. Nei, nå må du... Dette her er sånn hysteri. Hører fjærkre ofte med til julen. Det er trygt å spise kylling, altså, bare man vasker det ordentlig og steker det ordentlig og sånn. Får du spånet en julemiddag av disse eggene? Ok. Jeg regner med at jeg får til å spåne noen kyllinger av så mange egg. Skal vi se, da må vi finne et sted hvor vi kan kaste de. Her for eksempel. Så det ikke kommer seg ut igjen. Nå har jeg fjernet lyden av meg selv. Music and sounds. Sånn. Så oppgave 1 er å prøve å skaffe en julemiddag med egg. Der ja, 1. 2. 3. 4. 5, 6. Kan det være Iguil som har drevet å kaste egg hos meg, mon tro? Det her blir en voldsomt stor julemiddag. Oi, ups. Nei. Du, ikke... Kom ned hit. Gå ned hit. Yes, der ja. Ja, oppgave 1 er løst, eller juleoppgave 3 som det stod. Men jeg fikk ingenting. Jeg fikk litt cobblestone da, jeg får beholde det. Da prøver vi lodd nummer 2. Eller luke nummer 2, eller hva vi skal kalle det. Potion of Night Vision, litt poteter og juleoppgave 7. Ja vel, får vi lese den. Mini-quiz. På hvilken dato er julaften?
Det er 24. februar. Nei, februar. 24. februar er bursdagen din. 24. desember. Se, jeg klarer ikke den minikvisten engang. 24. desember. Hva kalles det når snø har lagt seg synlig på bakken til jul? Det kalles vel hvit jul? Er 28.12.2014 en helligdag? Hmm. 24. er ikke helligdag. 25. og 26. er helligdager. Det er første og andre dag jul. Som jeg tenker. Julaften i år er på en onsdag. Så torsdag og fredag er helligdager. Så kommer lørdag. Det er 25, 26, 27, 28. faller på en søndag, tror jeg. Så da er det vel det en helligdag. Men ikke på grunn av jula. Det er bare fordi det er en søndag. Spørsmål 4. Hva trenger man for å lage snow golem i Minecraft? Man trenger to snowblocks, og så trenger man en pumpkin. Snowblocks kan du få av fire snøblokker hver, nei, snøballer hver. Så 8 snøballer og en pumpkin for eksempel, eller gresskar heter det på norsk. Det skulle funke. Det er 3 sider. Svar på neste side, ja, da skal vi se. 24.12. hvit jul, ja. 2 blokker av snø pluss 1 gresskar eller jack. Åja, jack-o'-lanterns funker også. Yes, det var minikvissen. Så vet jeg ikke hvorfor jeg fikk Potion of Night Vision. Det er jo bare premien, det da. Night Vision og poteter. Det var 1, 2, og så nummer 3. Da tar vi den der. Dette var litt morsomt. Fikk jeg Potion of Night Vision en gang til, og en jernhakke. Og juleoppgave 9. Oppgave. Ha en god jul. Det har jeg allerede. Så da har jeg tatt 1, 2, 3. Nå er jeg halvveis. Oi! Yes, en diamant. Og flere egg. Og Potion of Swiftness. Nå fyller jeg jo inventoret mitt her. Jeg må la noe av dette her ligge igjen, altså. Jeg kan begynne å samle ting i den kiste her. Jeg trenger ikke ta ut eggene. Diamanten, den skal jeg beholde, garantert. Så får jeg komme tilbake og hente Oak Saplings. Hva er greia her? 4. Tar vi den. Det er nummer 5. Ah, kake. Juleoppgave 1. Da fant jeg juleoppgave 1. Kaker hører ofte med til julen. Hvorfor ikke bake et par kaker? Ja, hvorfor ikke? Jeg ser ingen god grunn til å ikke bake kaker. Må jeg begynne å samle disse juleoppgavene her også. 1, 2, 3, 4. Og så var det en uke som ikke hadde noen oppgave. Så da har jeg en uke igjen. Da kan vi bake kake. Hvor var den? Det var... Nå har jeg gått meg bort allerede. Her var det. Ok. Dette her er ingredienser nok til 2 kaker. Og nå trenger jeg et crafting table. Det skal vi ha her inne for eksempel. Ja da. Da låner jeg den, ja. Da har vi glasur på toppen. Og så har vi bunnen der sånn. Og så har vi vel noe i nærheten av eggedosis eller noe sånt nå. Cake! Ups. Ja. Har du lyst på kake i grill? Vær så god. Så må jeg hente resten av melka. Oi. Baker vi en kake til. Bak, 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 bak. Han må da bli gærne å bo her. Det er with carbos også. Sånn. Da har vi igjen et sånt skrapeting til. Vi tar den der. Nei, jeg må se meg. Jeg tar den der. Juleoppgave 6. Åh, deilig, det sluttet å regne. Vete,
enda flere egg. Jeg har en mistanke om at han har en del egg å bli kvitt. Som igjen, litt mystisk. Eller skal vi si... Jeg tror det er litt påfallende at han har så mye egg, og at jeg fant masse kyllinger i basen min her om dagen. Og en creeper også. Skal jeg ekspedere på en trygg måte. La meg være i fred. Nå skal jeg lese den siste oppgaven her. Oppgave 6, det passer jo fint. Kan du fullføre disse sangtekstlinjene? Nei, det kan jeg ikke, fordi jeg får ikke arbeidsro. Vi går inn. Nå kan du fortsatt bryte ned døra, men da får jeg i hvert fall advarsel. Ups. Sangtekstlinjer. Yuletide carols being sung by a choir and folks dressed up like Eskimos. Det er fra en engelsk julesang. Hva heter den igjen da? Husker ikke hva den heter, men det er en velkjent sang. Hei, sand og hopp, sand og faller, allera om jul. Alle sammen være bra. Glad, glad er det. Om julekvelden da skal alle sammen være glad. GLA. Vet du forresten hva sangene heter? Aha. Jeg lurer på om den rett og slett heter The Christmas Song. Og det her er julekveldsvisa, nei. Jo. Nei, det er ikke julekveldsvisa. Hva er det den heter den da? Det er med alle disse her... Nei, jeg husker ikke hva den heter. Svar på neste side, ja. The Christmas Song, den hadde jeg rett. Jo, og musevisa. Musevisa er det så klart. Musevisa, så jeg hadde riktig sangforfatter, men ikke riktig sang. Alf Prøysen, begge deler. Da var jeg ferdig med de oppgavene, og nå begynner inventoryet mitt å bli et svarekaos, som vanlig. Så jeg tar og flytter litt ting over. Den der, det var en veldig fin gave da, den gikk det. Og så må jeg finne gåten for luke 17. Han du nå skal besøke, han lar seg ikke krøke av skogen dyp og mørk, uten en eneste bjørk. Han har skapt landet der landsbyboerne nå er strandet. Du kan kalle det en liten by, for her har alle husly. Gåte av LATP. Det høres litt ut som de har tenkt å sende meg til... Wow! Oh. Han har enchanted bow med flame. Men det hadde jeg også. Da vant jeg. Jeg tror jeg skal til Uland. Så da prøver jeg meg på det. Finnes det en trygg måte å komme seg dit da? Hei, du! Det der er min gunpowder. Få den tilbake, takk. Der ble level 5 også. Jeg må finne igjen jernbanestasjonen. Den er vel borti her. Og så må jeg komme tilbake hit og rydde opp senere. Boop. Synes jeg så en zombie som kom mot meg, men... Ja. Det var litt panikkasting. Se på det, ja. Aggressive slemminger. Enda en. Ok, la oss komme oss vekk herfra. Spesielt med sånne. Ok. Finne veien til Uland. Håbe å bråkle igjen. Så må jeg være klar. Det hender seg det er creepers og sånn i stasjonen her borte. Hva er det de her driver og snakker om? Bro til andre siden. Ok, ja. Det er With Carbos, eller Farke som jeg kaller han, som driver den brua. Venter det creepere på meg.
forklarte jeg hvorfor jeg trodde det var Ulan. Det er fordi han har en landsby med masse villagers. Jeg har vel vist det fram en gang. Undersjø, denne går til Filokero. Åh! Spiderhouse. Kanskje den jeg skulle brukt når jeg skulle bort til, dette er til Stromstans, når jeg skulle bort til edderkoppen. With Carbos. Heilag eller tepe. Spåntoppen. Er det ikke en jernbane som fører til Ulandet? Jeg har gått forbi flere ganger. Stromstans, det er i hvert fall feil. Dette er der jeg kom fra. With Carbos. Jeg lurer litt på... Det er i hvert fall ikke spåntoppen. Nå har jeg løpt rundt flere ganger. Overgang til undersjø stasjon. Jeg prøver den. Det er en av disse som har veldig bratte svinger og sånn. Er det den her? Ja, det ser litt kjent ut hvis den her plutselig går veldig mye oppover. Oi, synes jeg så noe grønt. Ja, der var det en creeper borti. Så begynner den her oppover. Ja, nei, det gjør den ikke. Den går nedover. Det er kanskje riktig likevel. Det finner vi ut. Jeg burde bruke de her jernbanene litt mer, for jeg vet ikke hvor de fører hen. Gjennom raviner. Det er veldig forseggjort da. Selv om de ikke er helt ferdig. Oi, dette her var ikke riktig sted. Men det er en ny stasjon her i hvert fall. En som også er dette er verdens ende. Ut til grensa. Filokero. Spiderhouse. Ja vel. Men jeg var helt på villspor. Hvilken vei er det jeg skal da? Ja, jeg kutter til jeg er fremme igjen. Hei! Ikke løp vekk fra meg! Sånn. Hage dette opp. Spåntoppen er i hvert fall feil. Kan det være den veien da? Nei. Hvorfor er dette så vanskelig? Jeg lurer på om det må bli utover her, altså. Da prøver jeg den. Ja, det her ser litt mer kjent ut. Så går vi nedover. Ja, nå tror jeg er på rett spor. Kanskje det hadde vært enklere å bare gå over land, men vi får i hvert fall kjørt litt rundt. Det her er den som ender opp borte i jungelen. Vi har vært borte her mange ganger. Så begynner vi å krappe svingene, ja. Yes. Og da er vi ikke langt unna Ulan, tror jeg. Oi. Og det er den her som lander så rart. Sånn var det. Ja. Ja, ja, ja. Gjennom her så er sjokomelk eller noe sånt nå. Jeg var her for noen uker siden. Ikke uker, men luker siden. Og her er Elatepe, ja. Riktig. Og Choco er her. Så hvis jeg begynner å bevege meg i den retningen her nå, burde jeg komme til... Ulan, burde jeg ikke det? For det er snakk om en mørk skog også.
dette er en mørk skog. Så hva gjemmer seg på andre siden av den mørke skogen? Whoops. Et skilt. Nadun har gruven sin her. Aha. Jeg tror jeg skal den veien her. Jeg tror jeg tok en omvei. Hvorfor er det ikke noen enkel måte å komme seg til Ulanda? Er det noe jeg ikke vet? Skogen her var ganske stor i hvert fall. Jeg driver sikkert og går rundt eiendommen hans. Ja, for nå kommer jeg plutselig til Farke with Carbos. Han bor i den mølla der. Hva er det? Avsporing. Au. Og her legger jeg det fryktelig. Jeg vet, ja, når jeg tenker meg om, Ulan bor rett ved den her veien. Den ser ut som en forhøyet motorvei. Jeg tror den kalles autobahn. Det er det han gjør. Ah. Men hva er det her? Er det noe jeg ikke skal se det her, eller? I all verden. Oh, jeg fant det i hvert fall Ulan. Kom jeg over? Nei. Der, nå var jeg over. Hva er dette? Hva er dette? Dette er sikkert spoilers. Ingen adgang, ok. Men her er hovedinngangen hans. Den er ikke online, nei. Finner vi luke 17 her noe sted? Det er jo så stort her også, da. Hønsemannens hemmelige sted? Vent nå litt. Her har jeg drevet og beskyldt Iguil for å være han som skummel musikk. Ond plan. Aha, vent nå litt. Jeg vet ikke om det her har noe med luka å gjøre, men ond plan. Gi Einar masse høns. Vent. Gi Einar enda mer høns. Vent. ok, jeg har... det er kanskje ikke meningen at jeg skulle finne det her med en gang, men da har jeg i hvert fall avslørt hvem hønsemannen er. Hønsehjernen. Å, herregud! Da har jeg i hvert fall avslørt det. Men hvor er luke 17? Burde ikke den være her et sted? Det... Det er det jeg sier også. Jeg får ikke øye på noe som ser ut som en luke. Det er jo kister overalt, men... ikke noe med et skilt ved og sånn. Skal vi ta en ny titt på... gåta for 17. Lar seg ikke krøkke av skogen dyp og mørk uten en eneste bjørk. Det er den skogen der. Og han bor midt inne i en sånn, ja, omgitt av roofed forest. Han har skapt landet der landsbyboerne nå er strandet. Du kan kalle det en liten by, for her har alle husly. Så hint, stedet søker ligger under, ja. Så jeg er på riktig sted. Men jeg har ikke funnet luka enda. Men jeg har derimot funnet hemmeligheten bak hønsemannen. Se på han da. Nå begynner det å regne igjen. Han prøver å gi bort. Se her! Nei, så ut som en luke. Han prøver å gi en rose, var det det han sa. Hvor er luka? Har de glemt å sette ut luka igjen? Det har skjedd før. Så
vi er på rett sted, men jeg ser ingen luke. Og så ser jeg denne enorme bygningen her, og så er det ingen adgang. Er det en luke her borte da? Ah, her er den. Der er luke 17. Ok. Lurer på om det her har med luke 17 å gjøre, men det finner vi ut i morgen. Og Uland, nå vet jeg det er du som er hønsemannen. Jeg beklager, Igril, jeg trodde det var deg, men det er Uland. Yes, da ses vi i morgen. Ha det bra. Så håper jeg at det ikke regner.